I dag må jeg prøve å ikke fukke. Jeg vet ikke hvordan skal jeg få denne til å funke. Der. Nei, den falt. Dere ser jo ikke hele. Der. Der ser dere nesten ned. Det er mye bedre. Sånn, er det greit? Ja, det er greit. Ok. Ja, det ser jeg mest. Vi skal spille det i en play. Det er Long Dark, det er veldig bra. Comment denne videoen. Dere bare faller. Det er ikke noe enkelt å få dere til å stå. Dere kommer til å se så lite hvis jeg zoomer ut. Det er det eneste jeg kan gjøre. Jeg kan ikke ha den der. Det går ikke, eller? Putter ikke videre. Ok, vi skal fortsatt spille. Jeg må bare få dere til å stå. Sånn, vi skal spille nå. Jeg vet ikke hva. Vi skal ta et sånt fight-spill. Jo. Ikke Alex. Ingen bryr seg. Men det er ingen bryr seg om deg, eller? Jeg er mer populær enn deg. Ja, det er det ikke. Jeg har YouTube-kanal, jeg har vel mer følgere enn deg. Du har null. Ja, for ikke jeg har det. Nemlig. Jeg er den kuleste i tasten, da. Nei. Jo, det er faktisk. Dere, hvem synes dere er kulere, Alex eller Adrian? Skriv det i comments below. Adrian er den som styrer dette. Og jeg er jeg som er venn til Adrian. Så er de kul. Nei, han er ikke kul. Vi viser hvem som er kul. Der kommer så fette katta. Hvordan går egentlig dette å få på denne?